Karina har funnet seg en lemmen. Denne skal hun fortære og spise. Tydeligvis. Den angrep henne. Å, fy faen! Så du den visste? Der! Der. Karina! Hallo, Karina! Der! Det er to stykker. Eller delte hun i to. Delte hun i to! Karina! Jeg tror ikke at den er helt død. Fy faen! Så er den ikke død, så er den kramper. Se her! Her, Karina! Karina, nei! Karina, nei! Her! Se her! Her, her, her! Karina, her! Vær så god! Er den død? Den er død. Karina? Vi har resten av halvparten her, altså. Karina! Er den delt i to? Ja! Åja! Oh, ja. Vi har innvollet med der. Den... Karinas jaktbytte. Skal vi sende det til den forrige eieren?